Skyttere, lader opp og gjør klar. Den splitter nye skytehallen på Kalland i Haugesund har offisielle åpning 19. januar. Men allerede i helga ble hallen for første gang tatt i bruk til stevne. Vi er veldig godt fornøyd. Dette er den største skytehallen i Rogaland og den største skytehallen i Sunnhordland. Og den har 15 skiver, elektroniske skiver. Og ja, vi er veldig fornøyde. Og det er denne grunnlaget for videre drift i mange år fremover for skytterlaget. Skytesporten er populær på Vestlandet, og det er gjerne et element som gjør sporten ekstra tiltrekkende. Her kan nemlig bestefar delta side om side med barnebarnet. Ja, det er jo det som er spesielt da med skytesporten. Vi har skyttere som er fra 10 år. Og opp til en kollega her av meg som er med her og skyter, om ikke i dag, så i morgen, så er han over 80 år, 82 år. Så det er et veldig godt spenn, og det er en veldig god sosial samhold i skytterlaget. Blant de yngste og de eldste. Det er fantastisk. Der kan en på 85 ligge på siden av han der på 10 år. Det er voldsomt sosialt, og du kan få lov å reise på tur ut på distriktene Odda, Røldal, Stord, Fitjar, alle veier. Så det, vi har det en voldsomt fine omkrets her, som er forholdsvis nære vei. Broren min begynte med det, og da syntes jeg det var gøy, og da ville jeg også begynne med det. Hva syns du da? Er det gøy? Ja, det er egentlig kjempegøy. Det er ofte der jeg er på stevne, der er det ofte masse kake og pølser og sånt, så det er ganske gøy. Og så når jeg får komme inn der, og så skal jeg skyte, da er det også sånn at hvis vi treffer en tier, da blir vi veldig glad. Det kan være skummelt for noen, men det er egentlig ikke så skummelt. Hvis du har begynt på skyting, da blir du også trent. Sånn at du er ganske sånn at du kan alle sikkerhetsreglene og sånt. Og det er ingen tvil om at skytesport er en basille som en lett blir bitt av. Kanskje jeg kommer til å holde på med det til 20 år, eller kanskje jeg blir ganske gammel, for jeg synes jo det er ganske gøy. Har du tenkt å gi deg med det første? Nei. Hvor lenge skal du holde på da? Så lenge greier jeg å holde børsa.